3000 år kan den se tilbake på denne gamle kystlinjen i Andalusia, som markerte inngangen til Middelhavet. Der, ved sanddynene hvor Roma hentet fiskepuré til sine banketter, seiler nå windsurfbrettene midt imot Afrikas kyst. Denne århundreders gamle ånd, denne kystlinjen på vår planet, kjenner vi under navnet Cádiz. Det gamle området satte sitt preg på en god del av de billedsymboler som i dag representerer Spania. Fra den intense flamenco til vinen, som erobret Englands gane, William Shakespeares verslinjer og Orson Welles' filmkunst. Og videre de elegante cartuja-hestene som la grunnlaget for en vandrende rase fra Wien til den andre siden av Atlanterhavet. Cádiz er poetenes jord, fra de mest folkelige og opprørske, som karnevalsdikterne, til de klassiske samtidsdiktere som Rafael Alberti. For ikke å forglemme steder som Arcos de la Frontera, som sies å ha flere poeter per kvadratmeter enn noe annet sted i Europa. Her munner de ut de sivilisasjoner hvis historie går 3000 år tilbake i tiden, som fønikerne, eller legender som dem fra Tartessos og Atlantida. Det er en provins som i sør grenser mot Marokko, men også mot Storbritannia via Gibraltar, som er den siste europeiske koloni, i dag som et eksotisk punkt mellom solkysten og Cádiz-kysten. Den skjønnhet vi finner i Castellar og i Vejer de la Frontera, oppe på klippen med sine gamle og velbevarte tradisjoner, minner oss om den andalusiske fortid i dette grenseområdet hvor ordet utlending ikke eksisterte. Cádiz er antagelig den mest amerikanske byen i Europa, i likhet med det Habana som ofte omtales i populære sanger. Det forbauser oss ikke at havbukten er en kirkegård for senkede gallioner, helt fra San Lucas strender hvor hestene galopperer hver sommer, og hvor vi fra gammel tid finner legenden om Guadalquivir, Andalusias store elv, rett overfor dette mirakel som vi kaller Doñana Nasjonalpark. Men Cádiz er en naturpark for musikk, som gir liv til så vel jazz som ren flamenco og minne om Manuel de Falla. Musikken forbrødrer grupperingene fra Jerez og gir liv til sommerfestivaler som den i Jimena med en hær av frivillige. Entre un
rincón y entre un cojón oh, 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 y una fuente. Her er ikke røttene en dogme, men en skikk eller en åndelig opplevelse som gjenspeiler seg i gaten i påsken og som gir impuls til folkefestene. Cádiz er en korsvei hvor vi like gjerne kan finne båter fra El Puerto de Santa Maria som lyden av brølende motorer fra racerbanen i Jerez. Navnet Cádiz blir båret av stedet av vinden, over vingene i de moderne vindmølleparken, og over de raske brettene som skjærer som en kniv gjennom havet ved foten av Baello Claudia, de romerske ruinene fra Bologna, hvorfra danserinnene fra Cádiz reiste for å sette farge på festene til det romerske imperium, den gang da vår planet var ond, men ikke mer uskyldig.